Da er vi i gang. Velkommen til vår livestream her på Facebook. I dag så skal vi ta en walkaround på en CAT 323. Jeg heter Veronica, og jeg står her med maskininstruktør Tom Erik, og vi har Jenny. Still gjerne spørsmål underveis. Jenny ser alle spørsmålene og samler de, og så skal vi prøve å svare så godt vi kan på slutten av livestreamen. Så bare still spørsmål underveis. Og da håper vi du er klar, uansett om du ser på oss fra maskinen din eller hjemme i stua. Gi oss gjerne en like, så vet vi at dere er der. Da er vi straks klare til å gå i gang. Men først, Tom Erik, du er maskininstruktør i Pond Equipment, og hva vil det si? Jeg har to forskjellige roller. Jeg har ansvaret for alt av overleveringer av maskiner over 50 tonn, sånn cirka. Og alle XCM-maskiner. Det vil si at jeg og han andre instruktøren, Frank Weiber, vi er ute og leverer alle de store maskinene og kjører i gang de. Den andre jobben er å ha produksjonskurs og teste maskiner og så videre. Vi holder kurs hvor vi veileder kanskje kundene i riktig bruk av maskinen, endrer noe i forhold til applikasjonene de har, hvis de har for store lastemaskiner i forhold til dumper eller omvendt, sånne ting som det. Og i dag så skal vi ha en inspeksjon av en CAT 323 beltegraver. Hvorfor er det viktig på maskinen din? En walkaround-inspeksjon, det er veldig viktig. Det bør du gjøre hver morgen og egentlig etter hver matpause. Det er sånn at en walkaround-inspeksjon kan forebygge opp til 60% av alle store havarier på maskinene våre. Og det er jo et stort tall, holdt på å si. Og hvis vi kan unngå 60% av alle havari, holdt på å si, med å reparere et slangebrudd eller sveise en sprekk som har begynt tidlig eller videre, så vil det si at du sparer også fryktelig mye penger på det. Så er det jo sånn at når vi har en walkaround-inspeksjon her og skal fortelle alt vi gjør, så tar det gjerne 15-20 minutter. Men når du som sjåfør gjør det her uten at du skal forklare alle sammen hva du gjør, så gjør du dette på langt under 10 minutter, og du har fått med deg absolutt de viktigste punktene. Så bra, men da er det bare å sette i gang da. Ja, som sagt, Veronica, du sa vi skulle ha en 323. Dette er en maskin som ikke vi er så mye borti, men vi kjenner jo alle komponenter på den. Men en maskin vi vanligvis er borti, det er jo store skuffer og mye slitestål. Den maskinen her har jo, som vi ser, en rotortilt med en pusseskuff, og ikke så mye slitedeler med andre ord. Men det vi kontrollerer på skuffa våre, som kanskje er mest viktig i forhold til maskinen her, det er jo kniven på skuffa. Hvis kniven er veldig slitt, så bør den jo også veises opp for at det ikke skal ødelegge konstruksjonen på skuffa. Og en annen veldig viktig faktor er jo også at hvis du kjører med maskinstyring, så må du hele tiden passe på å måle inn fronten på skuffa, så du oppnår den nøyaktigheten du ønsker der. Så jeg tar en kjapp titt ned på skuffa, sjekker inni og ser om bånden min er slitt, om jeg har noe tegn til sprekker. Og så ser jeg rundt innfestningen av HK-festet og grinna der, om jeg ser noen sprekker. Det kan forekomme at det kommer det der. Så er det rotortilten. Det er jo et verktøy som er kjempebra, men som også er veldig sårbart. Fort gjort å overbelaste det, kanskje bruke det feil. Så en kontroll av smøring, sylindere, bolter og foringer her, bare visuelt. Sjekk over at alle steder får fett. Og jeg ser etter sprekker og rett og slett rustflekker som kan være et tegn på at det nå begynner å skje noe. En annen viktig sak som jeg alltid også sjekker på rotortilten, det er der svingmotoren sitter. Det er også et sted som er utsatt for veldig høy belastning, så her kan det forekomme lekkasjer. Greit å sjekke det. Inni her så sitter også en tiltsensor, i og med at den maskinen her har maskinstyring, så er det også den plassert inni der. Viktig å sjekke det også, at den sitter ordentlig, at det ikke er noe som kommer i klem der når det tiltes. Ellers så ser jeg over stikkenesa og lenken min. Nå er det sånn at på den maskinen her så sitter det jo en rotasjonssensor på skuffa. Den sitter faktisk inne i bolten her. Det gjør den på alle de nye maskinene, så den sitter veldig godt beskyttet sånn sett. Jeg ser over alle punktene og ser etter noen skader og lekkasjer og hele veien opp og stikker på den siden her. Når jeg går bak her, så en veldig viktig ting. Alle rotortilter har jo stort sett noe ekstra hydraulikk, og der sitter det noen sånne støvkopper. Sett på dem så du slipper å dra møkk inn i systemet på maskinen din. Det er rett og slett bare tull. Så har vi kila under her. Ta inspeksjon av den. Sjekk at alt er i orden inni her. Det koster deg ingenting å sette deg ned på kne, og så er du sikker på at det er i orden. Og det samme med den kila her. Dette er viktige saker. Så er det høyre siden av rotortilten og sylindra. Ta bare en veldig kjapp titt. Ser om at alt er i orden og ikke har noen lekkasjer. Her har vi jo tappepluggen også. Det kan jo fort være noe som hadde kunne lekke her hvis den ikke var tett.
Samme oppover stikka, Veronica. Få med seg et blikk oppover her og sjekker alle sentralsmøringsslanger og ekstrahydraulikk. Har vi noen skader, noen rustflekker og så videre som ser mistenksomme ut. Så skal vi gå rundt på andre siden. Når vi ser helt på toppen av stikka der, der sitter stikkesensoren vår. Og sammen alle de slangene der, så tar jeg også og kaster alltid et blikk på det, og ser om jeg har noen lekkasjer rundt der, eller om jeg ser om jeg har vært borte i noe. Så følger jeg hele bommen bakover, helt til jeg kommer til bomsensoren. Da gjør jeg akkurat det samme, ser om det kan på en måte noen klips eller noe sånt som har ryket der, og passer på å få hengt opp den kabelen igjen, så den riktig. Samtidig så ser jeg over konstruksjonen på bommen min, når jeg ser noen antydninger til små sprekker eller skader da, som har forekommet. Så bruker jeg å trekke meg på siden, på venstre siden av maskinen. Og så er det jo det nest viktigste på en gravmaskin, det er jo understellet. Vi må jo nesten ha det for å flytte på oss. Dette understellet her, det skal ha en slakkhet på minimum 2,5 cm mellom overrulla. Så jeg kan jo legge et vater over, og så bare bruke en tommestokk, eller noe lignende. Det må ikke være på millimeteren dette, men det skal være minimum 2,5 cm slakk. Det er rett og slett for å unngå at du ødelegger understellet ditt, at du strekker det fra hverandre, og det som vi kaller på fagspråket kjører med felestrenger. En annen ting du skal sjekke, det er jo se på rulla dine. Har du en overrull som har stått mye rolig, så er det et tegn kanskje på at du har kjørt mye masse, så det har bygd seg opp mye masse og låst den der. Prøv å gjøre en til så alt er i bevegelse hele tiden. Driver du områder med mye fukt, for eksempel bløte leiretipper og så videre, så har du kanskje kjørt med underrulla dine under flytende masse om vinteren, og det er ting som fryser og utvider seg som vann, og kan være med å sprenge ut tetningene i rulla. Så sjekk om du har antydninger til fettlekkasje eller oljelekkasje på rulla dine. Bare helt enkelt se over. Også en annen ting, det er beltestyringene våre. De er der for å holde beltet på plass, og et gravmaskin og dosebelte er faktisk ikke laget for å vri seg mer enn 3-4 mm per lenk. Hvis vi vrir det mer enn det, så ødelegger vi tetninga. Ødelegger vi tetninga, så kommer smøremiddelet vårt ut, og vi tillater forurensning å komme inn i systemet, og da sliter vi det innvendig ut fortere. Så ta vare på beltestyringene dine og rett dem opp hvis de er bøyde. Så går vi helt bakerst på understellet. Her sitter jo beltemotoren vår, sprocketen, og her har vi jo to nivåplugger. Nå står den ikke riktig plassert, men det første jeg ser etter er om jeg ser om det svetter rundt her. Hvis det ikke gjør det, så føler jeg meg ganske trygg på at det er oljenivå riktig. Det skal sjekkes regelmessig. Vi kan sjekke i boka etterpå hvor ofte vi skal sjekke det nivået. En annen ting jeg ser på, det er sprocketen min. Om de tennene har blitt veldig spisse, så er det et tegn på at det kan begynne å bli på tide å bytte underskjell. Hvis du er usikker på hvor slitt understellet ditt er, så kan du ringe oss i PON, og så kan vi komme og ta en sånn CTS for deg, en Custom Track Service. Det er rett og slett en måling av hvor lang levetid det er igjen av understellet ditt. Mange komponenter, de forskjellige komponentene, ser vi levetiden på. Da trekker vi oss opp hit. Og i dag, Veronica, så er jeg husket av nøkkel. Det glemte jeg jo som kjent på tirsdagen. Det er bra. Her har vi kanskje maskinførerens beste venn, hyttefiltret. Akkurat som på hjulasteren, ha et ekstra hyttefilter. Det koster ikke mange kroner å ha, og det er så enkelt å ha i hytta, så kan du ta med det andre hjem og blåse rent det og gjøre det rent. Det er god fornuft å bruke penger. Så kommer vi til første inspeksjonsrommet. Her har vi jo på en måte det tekniske rommet vårt. Her sitter jo batteriet vårt. Det første jeg ser etter her, det er om de sitter fast. De er tegn til at de leer seg. Da, i så fall etterstram dem, så passer du på at alle kabler sitter som de skal, og at det ikke er masse irr her. En annen ting er jo luftfilteret vårt og støvekoppen på NextGen-graveren vår. Det er veldig enkelt å ta ut denne og gjøre rent. Dette vil vi ikke ha inn i luftfilteret vårt. Og videre så sitter jo spylevæsketanken her. Pass på å fylle opp den hver dag den også, akkurat som alt annet, så du har rene vinduer og god sikt. Her oppe så har vi jo kamera. Den maskinen her har jo 360-kamera, så her kan vi sette på såkalt fugleperspektiv. Om du ser at du har smuss på kameralinsene dine, så gjør jeg dem akkurat på lik linje som arbeidslysa dine. Det er en viktig del av. Så har vi kjølepakka våre. Her sitter alle kjølere våre, og så har vi kjølevæsketanken her. Som du ser her så er det veldig enkelt å
og se nivået her. Den sitter veldig fint til. Som vi sa på julaster-filmen vi lagde på tirsdagen, den gule lampa her, vent med å skru av hovedstrømsbryteren til den har slokket når du har stoppet motoren. Årsaken til det var at vi vil at Adeblund skal tilbake til tanken, så alle slangene våre er helt tomme. Adeblund fryser mellom 7 og 9 minus, og det er ikke noe vi vil ha fryst på systemet vårt. Så har vi hovedsikringene våre her, så skulle vi hatt noen utfordringer med at vi ikke får kontakt med noe sånt, så kan vi åpne den boksen og gå ut og se om det er noen av hovedsikringene som har gått. Yes, da skal vi bak her, Veronica. På en gravmaskin så er det jo forholdsvis enkelt å se om vi har noen lekkasjer. For det første så ser vi jo bak her om vi har noe på bakken, og så ser vi på alle dekselene våre bortover her, har vi noe søl? Det er veldig fort gjort å peile seg inn på feilen hvis det skulle vise at vi hadde en O-ring som hadde ryket eller et eller annet sånt noe. Men ta alltid og kast et blikk under deg, da får du veldig god indikasjon. En annen ting jeg vil at du skal gjøre, det er å se på dekselene til beltemotoren. Hvis du har vært uheldig og klemt inn det, så sitter det både en beltemotor bak der, og det sitter ben og slanger der. Dette kan stå i stort spenn med et lokket trøkker inn. Ta ut det og rette opp det dekselet da. Det sparer deg for mye problemer ettertid, tror jeg. Yes, som sagt, 360-kamera. Kamera bak sitter integrert der, så tørk av det også hvis du ser at det er møkete. Yes, da skal vi gå rundt der. Da skal du få lov å gå først, du. Da har vi et underskjell på den siden her også, som vi må sjekke. Se over, jeg ser noen skader. Jeg ser på alle underrullene mine. Ser jeg noen tegn til noen lekkasjer. Og jeg sjekker også beltestyringene mine. Så har jeg jo toppepluggene mine og nivåpluggen her. Og ser om jeg har noen lekkasjer rundt om. Og jeg sjekker også om sprokket hjulet mitt ser bra ut. Dette underskjellet ser veldig bra ut. Her er det ikke noe å gjøre. Så kommer vi til servicerommet vårt. Her har vi jo fått et veldig, veldig servicevennlig rom. Her har vi dieselfiltret med vannutskiller. Videre innover her så er det jo hydraulikkfilter og hydraulikktanken. Og så har vi peilepinnen til motor, har vi satt på bakkenivå her nå. Nå kan vi peile den nå. Oi, da trykket jeg etter. Nå gjør jeg det en gang til da. Det ser bra ut, det gjør ikke det? Det ser bra ut. Ja. Det er veldig, veldig fint å kunne stå på bakkenivå og peile motorolje. Det synes jeg er veldig bra. En annen ting vi også har gjort på denne modellen her, det er at vi har satt sentralsmøringen inn i det rommet her. Her har vi en feil som vi har kommentert allerede. Her er støvkoppen eller dekselet til påfyllingen borte. Det ønsker vi å få på noe veldig fort, rett og slett for at vi ikke vil ha masse smuss i trøkket inn i systemet vårt. Så der har vi allerede satt et lokk i bestilling. Hvis du filmer, ja, du får med deg oljeglasset, det er hydraulikolje på maskina. Det er også grunnen til at vi har parkert maskina sånn som vi har gjort nå, for å få riktig hydraulikoljenivå. Det kan godt være at du parkerer maskina annerledes om kvelden, men i hvert fall parker den sånn i matpausa, så kan du sjekke hydraulikoljenivået til da. Videre så har jeg også bunkringspumpa til dieseltanken sitter i det rommet her. Det kan være greit å vite det at tenningen står på når bunkringspumpa skal fylle. Det var vel egentlig det vi hadde der. Da skal vi gå på filmen, men da tenkte jeg skulle være litt gentleman. Damene først, Veronica. Ja. En ting som er veldig viktig da, det er når vi går opp og ned av disse maskinene her, det er jo trepunktskontakt. Og det er jo for å unngå å falle, og det er også derfor vi gir Veronica kamera nå. Vi vil ikke at hun skal klatre med bare en hånd i rekkverket. Nå er det jo sånn at nå peiler vi jo motorolja nede, men det er jo ikke sånn at vi er helt fritatt fra åpne motorrommet. For det første så vil vi gjerne se om vi finner noen oljelekkasjer her, og så har vi også en reim som sitter nede her. Som dere ser helt til høyre der, så har vi jo ikke noe vifte lenger som går på den reima. Alle de fem viftene er jo elektronisk styrt nå, så motoren bruker aldri mer krefter på kjøle enn det han må. Men vi har jo dynamoen, og vi har AC-kompressoren våre som går på den reima. Men her ser alt fint ut. Reima er like fin, og det er ikke noe svetting eller oljesøl noe stand her. Hvis jeg skulle hatt behov for å fylle på olje på motoren, så kan jeg heller gjøre det her enn i det lokket som vi hadde oppe på motoren for å unngå søl. Her sitter også en egen peilepinne. Veldig praktisk.
Så kommer vi til svingmotoren vår. Den har en egen peilepinne her. Her har vi også bra med olje. Vi ser. Det er greit å dra opp den og sjekke den daglig også. En annen veldig viktig ting. Sentralsmøringen vår. Uten en sentralsmøring som fungerer bra, så vil vi få mye slark i maskinen etter hvert. Ta oss og strekk ut graveaggregatet på maskinen hver dag, når du ser sentralsmøringen går, og så sjekker du at den nåla går opp og ned. Da vet du at du får tilførsel til blokka. Da får du smørt maskinen også. Det var vel egentlig de få punkter vi skulle sjekke her oppe. Vi tar så klart en titt ned i oss, sjekker om vi har noen lekkasjer på noen andre slanger, eller noe som gnissa, men det ser veldig bra ut. Da går vi ned med samme trepunktskontakt. Mens Veronica klatrer ned, så skal vi åpne den luka her. Her sitter AW-tanken vår. Som vi ser her, så har den også et varmeelement i seg. Det to ting som greit å tenke på her. For det første, det å dra litt rundt sånn før du åpner tanklokket. Det for at vi vil ha så lite forurensing som mulig i det systemet her. Det et ømfintlig system, og alle vet hvordan AW-en oppfører seg. Det blir irr og sifferne, mye forurensende partikler der du søler, og det vil vi ikke ha ned i tanken, for det løser seg ikke opp igjen. En annen ting at det varmeelementet som sitter nede her, det går på motoren og kjøleveska på motoren. Hvis du starter maskinen din klokka 6 om morgenen, og den står og går på tomgang helt fram til klokka 7, og du har 25 minus ute, så kan det enda du kan få en feil på AW-en. Og det rett og slett for at den har ikke tina. For han fryser jo i tanken akkurat som han fryser i slangene, men det for at motoren går på tomgang. Så hvis det fryktelig kaldt ute, så sett på auto-oppvarmingen på maskinen. Da går den opp både på turtall og på hydraulikken, og da varmer den opp hydraulikken til den 55 grader, og da har nok motoren også den temperaturen, og vil være med å tine opp AW-en så han får tilførsel etter det. Etter de reglementene som nå, så skal vel motoren ha AW i løpet av 60-70 minutter, tror jeg det. Så pass på at den gjør det, så slipper du å få noe feilkode. Når jeg har kontrollert alt ser i orden ut her, så kaster jeg et blikk oppover på bommen min, ser etter noen lekkasjer, ser om jeg har fått noen skader i sylindrene mine, eller om jeg har noen sprekker eller tegn til sprekkdannelser. Da det egentlig bare fronten på maskinen igjen. Det jo inne i bomrota her. En ting vi skal tenke på hvis vi kjører mye med pigghammer. Denne maskinen har jo et innebygd tofallsystem som sitter originalt fra maskinen. Så her inne så ligger en del ledninger og sånn. Skal du pigge mye, sett på den matta foran her. Det bare for å beskytte alle komponenter vi har inne her, både som slanger og ledninger. Så vi slipper å plutselig få noe ekstra skader der. Og så sjekker jeg jo sentralsmøringen i forhold til svingen min, at den riktig. Og så må jeg bøye meg ned, og så titter jeg under maskinen, og så ser jeg på lokket som sitter under svingkransen min, at det fortsatt sitter der, og at det ikke har noe lekkasje der. Det var vel egentlig i korte trekk en walkaround på den maskinen. Men akkurat som det var med hjullasteren, så har vi den boka her. Den sitter de fast i maskinen, betjening og vedlikeholdshåndboka. Det alt du lurer på i forbindelse med maskinen, det står inne her. Om du lurer på oljefyllingskapasiteter, riktig bruk og så videre, alt får du svar på inne her. Nå får jo ikke vi kjørt noe med maskinen her han står nå, men vi tenkte vi skulle bare ta dere med opp i hytta, så dere fikk sett en liten titt på hvor bra det faktisk har blitt. Og så skal vi se om vi klarer å komme tilbake med en ordentlig sjåførfilm med siden. Som vi ser på siden her, vi ser her nå, alle brytere bak her borte. Så når jeg legger hånda mi ned nå, så har jeg alle brytere innenfor høyrearmen her. Veldig enkelt å få tak i. Jeg trenger ikke noen nøkkel. Det bare å vri rundt. Og denne går på den blåtannnøkkelen som ligger i hytta her. Denne maskinen her jo satt opp med elektrohydraulisk hydraulikk, så her kan jeg jo faktisk velge å vrake ventiler på spaka selv, eller hva knappen skal gå til selv. Så hvis jeg veldig usikker på hvordan maskinen min fungerer når jeg skal begynne å kjøre om morgenen,
hvis vi kjører to eller tre skift, så kan jeg trykke på I-knappen, og da får jeg opp i skjermen hva knappen på høyrespaken og venstrespaken går til. Du som sjåfør, du kan legge inn alt fra vindusvisker til tute til maskinstyring til vektsystem på de knappene. Du kan jonglere som du vil selv. Så det har blitt fryktelig praktisk. Det var vel egentlig sånne veldig, veldig korte trekk hytta. Bortsett fra at den kjempebra, så skal vi komme tilbake med noe mer materiale der siden. Jenny, har vi fått inn noen spørsmål, eller? Da brukte vi 20 minutter på walkarounden på melding. Ja, det var vel litt som forventet, var det ikke? Det var det, å gå gjennom alle tingene. Ja. Jeg har fått et spørsmål om sentralsmøringen. Ja. Hvordan ser du at sentralsmøringen går? Det ser du på den nåla som jeg pekte på opp på bommen der. Du har også et display inne i maskinen, for den sitter et sånt smart lube-system på, og der står det at det i drift. Men jeg har kjørt maskinen uten det, så da hadde vi bare lampe, og det hendte jo at den lampa, den pæra, kan jo ryke. Så da satt vi så på nåla om den gikk. Ja. Så. Hvor drenerer vi dieseltanken på maskinen? Bak under dieselfilteret der. Filmet du ikke det, Veronica? Jeg mener du fikk det med deg. Hvis ikke, så er det rett under vannutskylleren bak. Og så er det også, på hvilken måte er vedlikeholdskostnadene lavere på NextGen i forhold til en tidligere modeller? Den er jo, vi har jo doblet serviceintervallet. Så på den måten der, så vil du få halvparten av oljeskiftet på de fleste komponentene. Så det er jo det i seg selv er jo med og halverer utgiftene. Og så er det også kommet inn et spørsmål om kort hekk. På hvilke modeller har kort hekk? Nå er det 315, 325 og 335 av beltegravere som har kort hekk. Og på hjulgraversiden så er det 315M og 317 som har kort hekk. Og av hvilke av disse beltegraverne er din favoritt, uansett om det kort hekk eller... Nei, min favorittmaskin den nok 352, gjerne XE-utgaven også. Det er en helt fantastisk maskin. Jeg har hatt gleden av å levere veldig mange av de, og jeg har også vært ute hos kunder som aldri hatt en CAT før, som har kjøpt en sånn etter å ha prøvd den en time, og det er veldig moro å se sjåfører smile fra øre til øre når de går derifra. Så det er uten tvil en høydare for meg. Og der nevner du XE. Hva da forskjellen på en XE og en ikke-XE? Nei, altså, det er jo F-serien vi snakker om da, for 3250 har jo ikke kommet i NextGen enda. Så der snakker vi den gamle serien, og da, det er jo snakk om elektrohydraulisk hydraulikk på de maskinene. Og de XE-gravere der, de har jo vektsystem og tofallsystem, eller vi kaller det et produksjonsmålingssystem da. Det er et fantastisk verktøy i forhold til å laste biler. Du har kontroll på hvor mye du laster hele tiden. Du kan legge inn masse forskjellige biler eller dumpere. Og ikke minst så har du hydraulikken som er helt fantastisk. Du kan justere den akkurat som du vil selv, om du vil ha kjapp respons eller treig respons i spaka. Nå er det jo sånn at alle de maskinene her, de har jo det innebygd. Så dette var liksom på en måte første generasjon som kom ut med det. Det var 336 XE og 352. Men passer en XE for alle, er uansett? Nei, det er ikke sikkert at du skal investere i en XE hvis du kjører 500 timer i året med lasting, og du er avhengig av kapasitet for å laste, så skal du kanskje velge en standardmaskin. Men hvis du kjører mye timer i løpet av et år, så ville jeg valgt en XE. Og nå skal det sies det at når jeg hadde ansvaret for demofeltet her, og vi hadde kunder som kom for å prøve 336, så var det 9 stykker av 10 som kjøpte XE, og alle sa at nei, de skulle ikke ha en sånn XE før de kom. Men når de fikk komme opp i hytta og prøvde den, så da ble det XE. Men nå står vi jo foran en NextGen Hex-maskin, den av de nyere maskinene våre. Mm. Og de nyere maskinene går jo gjerne på et lavere turtall. Hvorfor det? Det er jo fordi at vi klarer å utnytte oljetrykket da, på pumpene på et lavere turtall. Vi er litt sånn som vi var tilbake på tirsdagen på hjullaster, at vi trenger faktisk ikke mer enn 1400 omdreininger på hjullastera før vi har maks hydraulisk turtall. Og da er det jo bare tull å brenne diesel på 1800 omdreininger hvis vi bare trenger 1600. Det er litt sånn forskjellig fra modell til modell hva slags turtall de går på, men det er ikke for at de har mindre effekt, det er kanskje inntrykket du får når du setter deg oppi der. Den er minst like kjapp, og kanskje kjappere og sterkere. Så du utnytter systemet på en litt annen måte.
livesendingen for denne gangen. Tusen takk til alle som så på. Til på tirsdag så skal vi ha en ny livesending med en cat minigraver, så da håper vi at dere følger med på den også. Og så ønsker vi dere en riktig god helg og stay safe. Ha det bra. Ha det.